Hva er det største sykehuset vi bygger? Jo, det er hjemmesykehuset. Ved hjemmesykehus er du som pasient sykehusinnlagt, men i eget hjem. I likhet med tradisjonell innleggelse har sykehusansatte ansvar for pasientbehandlingen. Noen av disse tjenestene er allerede etablert, og noen prosjekter er under utprøving. Et av de pågående prosjektene for hjemmebehandling ved Oslo Universitetssykehus er stamcellebehandling i kreftklinikken. Hvis du har leukemi, altså kreft i blodet, så får du en ukontrollert vekst i de hvite blodcellene. Dermed hemmes veksten av de normale blodcellene i benmargen. Du trenger derfor en kraftig behandling. Du får faktisk en så kraftig cellegiftbehandling at stamcellene, som danner blodet, dør. Etterpå får du, ved hjelp av blodoverføring, tilført friske stamceller fra en donor. Dette kalles stamcelletransplantasjon. Mange blir svært medtatte og har behov for blodoverføring og antibiotika i mange uker. Pasientens immunforsvar går i null, og de må derfor isoleres fra truende mikrober, spesielt slike som finnes på sykehus. Derfor er hjemmeisolasjon veldig bra. Så nå skal du få bli med oss hjem til Peter Aasen i Oslo. Det er nå 4 år siden jeg fikk diagnosen AML, eller akutt leukemi, som krevde en veldig rask innleggelse på Rikshospitalet og en kraftig behandling høsten 2018. Jeg er i dag helt frisk, uten bivirkninger, bare med et litt annet syn på livet og en litt annen takt i ting jeg gjør. Det er en fantastisk god idé, og det fungerte ekstremt godt for meg. Jeg følte meg jo nesten friskere bare av å bli spurt om jeg ville reise hjem. Det fungerte jo kjempegodt for meg, det fungerte godt for familien, barna mine, som ikke ville besøke meg på sykehuset. De fikk jeg kontakten med igjen. Og jeg klarte å spise. Jeg spiste knapt på sykehuset. Jeg fikk rørt mer på meg. Altså, du må bevege deg litt rundt i et hus. På et pasientrom så er det veldig lite plass. Du får lite aktivitet. Så for oss så var det så å si bare positiv opplevelse. Ja, jeg likte å si det at hjemme så var jeg 90% frisk og 10% syk, mens på sykehuset så var jeg 100% syk. Og hjemme så tar du ikke pasientrollen. Du føler deg automatisk mye, mye friskere. Du gjør mer, du er mer aktiv. Der hvor du bare ville lagt deg i senga på sykehuset. Ja, alt er ikke positivt, men for meg som pasient så var alt positivt, faktisk. Men for samboeren min, som fikk en alvorlig syk pasient hjem, så var det en belastning, men hun ville absolutt ha gjort det samme om igjen. Ja, jeg følte meg akkurat like trygg som på sykehuset. Jeg hadde jo besøk av sykepleier hver formiddag. Og jeg hadde en telefon med legen min hver ettermiddag, hvor vi gikk gjennom prøvene og snakket om status. Og vi visste akkurat hvor vi skulle ringe og hvor vi skulle dra når det ble kritisk. Og det ble det 2 ganger. Men det fungerte helt fint, og jeg var trygg hele tiden. Tanken med hjemmesykehus er å gi pasientene et bedre behandlingsløp enn de tradisjonelt har fått. Behandlingsløpene har vært lange, minst 6 uker, av og til 8 uker i sykehus, og det er veldig passiviserende. Fordi at når pasientene legges inn i sykehus, så inntar de pasientrollen nærmest på øyeblikket de kommer inn, mens de, når de er hjemme, oppfører seg helt annerledes og er mye mer aktive. Tilbudet er endret en god del i den forstand at vi har utvidet tilbudet.
Da vi startet opp, så var dette et tilbud for de som bodde i sykehusets bakgård, det vil si at de hadde en reisevei på maksimalt en time med bil fra sykehuset. For disse pasientene kan bli akutt syke og trenger sykehusinnleggelse, selv om de da er hjemme. Så vi opplevde at dette var et tilbud som pasientene syntes om. Vi opplevde at det var trygt. Og ønsket å tilby kan vi si, alle våre pasienter som kom til stamcelletransplantasjon til en slik tilbud. Og mesteparten av pasientene kommer lenger fra sykehuset enn en times reisevei. Så vi har etablert i samarbeid med private aktører fire treromsleiligheter som vi benyttet for de som kommer fra Hammerfest eller Bergen eller Kristiansand. Det er en viktig forutsetning, eller kanskje egentlig to viktige forutsetninger. Den første er at de trenger å ha en varsler eller en omsorgsperson 24-7. Fordi at de kan veldig fort bli syke og såpass raskt at de ikke klarer å varsle. Så vi må varsles om slike hendelser. Derfor må det være en person hos dem hele tiden. Det kan være ektefelle, det kan være en forelder, et barn eller en venn for den saks skyld. Og de skal ikke ha noen helseerfaring. De trenger bare å kunne ringe og melde fra. Og forutsetningen nummer to er at de da kan forstå den instruksjonen de har fått av oss. Så de bør være rimelig gode i norsk eller engelsk. Vi har fokusert på de som skal stamcelletransplanteres fordi at de har lange opphold. Men vi har også andre. Det kommer etter hvert ganske mange pasienter som skal inn i kliniske studier. Der det er aktuelt at de er i nærheten av et kompetent behandlingsmiljø, men de trenger ikke være innlagt. De vil også kunne ha nytte av, eller kunne benytte et slikt tilbud. Ja, det er noen forhold. Altså, ikke overraskende så har vi flere pasienter som er menn enn kvinner. Fordi at det nok er lettere for kvinner å ta omsorgsrollen eller varslerrollen. Nå har dette gått over all forventning for oss, og jeg tror at vi er hjulpet av pandemien, fordi at mange har forstått at de kan jobbe hjemmefra. Og fasiliteten er jo slik at både de leilighetene vi har på Lørenskog og de som er hjemme, at de kan gjøre jobb hjemmefra. Så det er bare det å være til stede som er ønskemålet. Men det er ikke alle som kan ta med seg jobben hjem. Er du gravemaskinfører, så er det ikke så lett å gjøre jobben hjemmefra. Så vi skulle gjerne hatt muligheter for å kunne tilby en slags omsorgspenger, slik at alle kunne, som hadde lyst, kunne ta seg kan vi si, anledning til å gjøre omsorgsjobben. Vi har hatt en dialog med myndigheten om dette, men ikke foreløpig nådd særlig langt fram.